undervannsbåten. En gang en fantastisk idé. En marinemerkverdighet som førte mennesker gjennom havet. Senere et fryktet fartøy i krig. Og enda senere Nordpolens beseirer under isen. Ubåt S-309 er atter ute på tokt. Oppdraget denne gang er å landsette en rekognoseringspatrulje et sted på kysten. Ubåtsjefen og lederen for patruljen planlegger landsettingen, som må foregå helt ubemerket. Vi går nå i undervannsstilling. Elektromotorene er koblet inn, og farten er bare 2-3 knop. Sakte, men sikkert nærmer vi oss kysten og går opp i periskopdybde for å ta peilinger. Sentralen er ubåtens hjerne. Herfra ledes all virksomhet ombord. Sjefen er ved periskopet. Ta peilinger. Der. 3,26,5. 62. Navigasjonsoffiseren plotter peilingene inn på draftet. Det blir tatt 3 peilinger, og periskopet må ned mellom hver gang av hensyn til fiendtlig observasjon. Der. 327,5. 311. Kom til 335 grader. Styrbord 10. Styrbord 10. Kom til 335 grader. Kom til 335 grader. Styr bort 10 på. Det er godt. Innta dykkerposter. Punkt fra X til H. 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 Det er godt. Når denne kommandoen lyder, settes ubåten i alarmberedskap. Mannskapet vrimler fram fra alle kanter og finner sin bestemte plass. Også de som har frivakt stiller til tjeneste. Vi er snart fremme. Rekognoseringspatruljen har gjort seg klar i full kamuflasje. 6 meter, 6 meter, 8, 8. Sjefen går ikke kloss inn til kysten. Han har ansvaret for spesialutdannet mannskap og for et meget verdifullt fartøy som vrimler av kostbart og komplisert utstyr. Hvis ubåten blir skadet eller går tapt, er en viktig operasjonsenhet satt ut av spillet, og opphold i overvannstilling må derfor bli så kortvarig som mulig. En gummibåt blir gjort klar, og patruljen er overlatt til seg selv. Mens ubåten forlater faresonen, begynner sjefen en inspeksjonsrunde akter i elektrorommet. Dieselmotorenes 4000 hestekrefter hviler, men dem kan det bli brukt for siden. Fuktigheten er det evige problem i en ubåt, men alt blir en vane, selv om pennen glir ekstra trått over brevpapiret. I sentralen tar sjefen en kontroll gjennom periskopet for å forsikre seg om at farvannet er klart. Det kan ikke gjøres ofte nok. Vel, vi fortsetter slik. Hydrofonen, ubåtens øre, varsler om andre fartøyer er i nærheten. Det later til å være rolig overalt. Også på banjern ånder alt av fred og idyll. Matt.
Alt er sjekket. Sjefen kan trekke seg tilbake til sitt lille krypinn, og roen faller over S-309. Fartøyet krysser omkring i utkanten av operasjonsområdet. Elektromotorene murrer søvndyssene. Den 60 meter lange stålsigaren skimrer grønt gjennom nattsvart sjø. Et lite samfunn overlatt til seg selv. Men rutinen er den samme som på andre orlogsfartøyer. Vakt og frivakt, og vaktavløsning igjen. Styre 335 grader og gå sakte forover begge på E-motor. Styre 335 grader, sakte forover begge på E-motor. Avløste roret og telegrafer, styre 335 grader og gå sakte forover begge på E-motor. Det er godt. Det trengs ikke lange forklaringer. Ubåtmannskapen er dyktige folk med lang spesialtrening. De har levet seg inn i forholdene i en ubåt, der det ikke er én mann for mye, der plassen er trang, og luften er sparsom. Så sparsom at ikke engang røyking er tillatt under dykking. Likevel er det knapt én mann som vil bytte med karene på andre fartøyer. De er glad i jobben sin, og stolte av fartøyet. Timene går, tynne stålplater holder havets verden ute, men karene har ingen kontakt med den. Bare vakthavene får et gløtt ut av og til, gjennom periskopet. S-309 stender inn mot kysten til avtalt tid for å hente rekognoseringspatruljen. Patruljen er fulltallig tilbake, og manøvrerer gummibåten på plass slik at den blir liggende på tårnet når ubåten kommer opp. Når det er fare for angrep, går ubåten ned til større dyp, langt under periskopdybde. Kom til 30 meter. Steng 1 og 3. Steng 5. Steng 5. Selv om det haster med å komme ned, går alt rolig og sindig for seg. Det riktige håndgrep til rette tid. Området så fort som mulig, og legge meter. Alt er rolig og fredelig, og sjefen gir ordre til snorkling. Snorkelen er ubåtens pusterør. Den skaffer den luften som må til for å starte og drive dieselmotorene og lede vekk eksosen. Karene vet også at det snart blir sjanse til en røyk. Snorkling fornyer luften ombord, hvor kullsyreoverskuddet er stort etter det lange oppholdet i undervannsstilling. Jeg var på land i går. Dere skulle sett det stykket. Røyking tillatt. Det er slutt på nikotinhungeren for denne gang, og få setter større pris på en god røyk enn en ubåtmann. Når snorkelen er i virksomhet, overtar dieselmotorene framdriften av fartøyet, og farten økes til 12 knop. Elektromotorene er saltet ut, og batteriene blir ladet opp igjen. Med god fart bærer det mot hjemlige farvann, hvor ubåten trygt kan gå opp i overvannstilling. I havn. S-309 finner sin vante plass på ubåtsstasjonen. På kaien er en offiser møtt opp med posten. Kontakten med land er gjenopprettet. Toktet er slutt for S-309. Et viktig oppdrag er utført.